Då ska vi laga en pivottabell av upplysningar vi har fått. Och det är upplysningar vi har fått, vad som är sålt när och på vilket utsalg. För att laga tabellen så markerar vi den översta cella i det området, satt in och pivottabell. Axeln satt nytt regneark som standard. Och det är helt greit. Da kommer det inn sånn. Så velger vi hvilke felt vi vil ha med i tabellen. Og så er det forskjellige måter å sette opp på. Vi kan velge å filtrere på utsalg og ukedag. Da får vi valg oppi her. På rader så har vi brødtype. Og vi kan ha leveranse her, leveranse 1 og 2, for de får flere leveranser hver dag. Og verdien vi vil ha er sum av salgsbeløp, for eksempel. Hvis vi kan for eksempel filtrere det på utsalget til fjell, for eksempel på mandag, så ser du hvor mye det var solgt før der. For eksempel hvis du vil se mandag for alle, så får du det også der. Vi kan også legge inn et diagram. Og da går vi på analysere pivottabellen, de to nye fanene vi har fått når vi legger inn pivottabellen. Trykker på pivottdiagram. Og velger et som vi føler passer. OK. Og det kan også filtreres på samme måte som tabellen. Og da vil du få samme verdier både i tabell og i diagrammet.